God aften. Mitt navn er Audun Eng, og mange som er til stede her vil forbinde meg med gateavisa Motkultur Anarkisme på 70-80-tallet. I dag er jeg videreført dette engasjementet i et arkitekturopprør. Jeg har bedt om å snakke om prangende bygg, og det er to definisjoner av prangende. Det ene er iøynefallende og vakkert, og det andre er jålete, selvopptatt, stedsfiendtlig. Og her er vi kjernen i hele arkitekturdebatten. Og jeg vil bruke Notre Dame-brannen i Paris som eksempel. Macron gikk bare etter et par dager ut og ville ha en arkitekturkonkurranse for et nytt og fantastisk nyskapende spir på Notre Dame. Dette var åpenbart hans ambisjon om å bygge et monument over seg selv, slik Pompidou gjorde med Pompidou-senteret og andre franske presidenter. For et par dager siden så vedtok det franske senatet at Notre Dame skal gjennomføres slik som den var. Og det er da den motsatte holdningen til det prangende. Her er det den prangende franske historien som skal fremheves, ikke en president som gjerne vil bli husket. Og jeg vil tro at dette vedtaket i senatet er påvirket av Gule Vester-opprøret, som forteller politikerne at de må lytte mindre til eliten, enten er kapitalister eller modernister, og mer til folket. Et annet eksempel, jeg var i dag på Aker sykehus. Der så jeg en vakker nyklassisistisk bygning fra 20-tallet. Dens formål er å transformere høyspent strøm til lavspent strøm. Rett ved siden av ligger en stygg betongkasse. Den skal transformere syke pasienter til friske borgere. Men målet undergraves av arkitekturen. Det er en forskningsgren som heter biofilia, og den viser at mennesker har instinktive behov for harmoniske og vakre omgivelser. Og det er stort sett den tradisjonelle arkitekturen som imøtekommer våre følelsesbaserte behov for trygge og vakre omgivelser. Og da kommer vi til hele fortettingsdebatten som preger både Oslo og mange andre kommuner i Norge. I dag har vi en teknokratisk definisjon av fortetting. Hvor mange kvadratmeter kan vi klare å bygge rett ved en T-banestasjon uten krav om kvalitet? Det er en grønnvasket eiendomsspekulasjon. Man glemmer sosial bærekraft, som innebærer at befolkningen føler et eierskap til stedet der de bor, det vil si at de har reell innflytelse. Og man glemmer kulturell bærekraft, det vil si at man respekterer et steds karakter og historie, og ikke minst den eldre arkitekturen som folk verdsetter, også når det bygges nytt. Jeg skal nevne et par viktige aktuelle saker som alle har hørt om. Det ene er Lambda. For meg, jeg prøvde å stoppe Lambda for noen år siden. Det var dessverre SV som sikret flertall for Lambda, akkurat som SV sikret flertall for Barcode, som jeg også prøvde å stoppe. Et nederlag, men nyttig og bevisstgjørende, fordi folk har vært så opprørt over at det går an å bygge et så stygt museum. Og det andre eksempelet jeg vil nevne er Røkketårnet, en mirakuløs seier, fordi mange politikere lar seg fascinere av mektige næringslivsledere, og de glemmer velgerne mellom valgene. Så den bevegelsen jeg er med i, den heter delvis arkitekturopprøret. Hvis dere går inn på Facebook og bare taster inn arkitekturopprøret, så skal dere se at det er hele Norden, er det nå sterke folkebevegelser som krever en endring i hvordan ting bygges. Og vi har beboeropprør i mange norske kommuner mot blokkfortettingen. Og jeg vil kalle dette en positiv populisme, selv om jeg har funnet på begrepet anarkopopulisme. Og det betyr rett og slett at man sørger for at vedtak gjøres på grasrota med aktiv medvirkning uten manipulasjon, men basert på gode idealer. Og så skal jeg til slutt nevne
at den britiske regjeringen har vist et godt eksempel på at reformene også kan komme ovenfra. De har nedsatt en kommisjon som heter Building Better, Building Beautiful, og dens oppgave er å finne nye regelverk som kan sikre at nybygg er i samsvar med befolkningens preferanser for arkitektur. Og det forskningen viser er at hvis folk liker arkitekturen, så blir de mer positive til boligbygging og fortetting i sine nærmiljøer. Så det er fire krav som jeg bare oppsummerer veldig kort. Det ene er at byplanleggingen må bli offentlig styrt, ikke delegert til private som i dag. Det andre er at vi må få reell medbestemmelse, og det betyr at man for eksempel gjennom plansmir lar befolkningen bestemme både byform og arkitektur. Det er ingen grunn til at tilfeldige utbyggere og deres tilfeldige arkitekter skal bestemme hvordan våre nærmiljøer skal se ut i 100 år fremover. Vi trenger holdningsendring blant utbyggere. Donald Trump har lært alt han vet om politikk i eiendomsbransjen. Også i Norge ser vi de samme holdningene, autoritære, manipulerende holdningene, blant utbyggere som Trump har praktisert. Vi trenger flere konkurser i eiendomsbransjen, så det kan komme nye, yngre aktører som tenker annerledes og har mer samfunnsansvar. Og så må vi få en reform av arkitektutdanningen. Den har i dag preg av en initiering i en kultbevegelse. Studentene hjernevaskes til å tro ensidig på modernismen som den eneste lovlige løsning. Og dette er ikke samsvar med norske idealer for et inkluderende mangfoldig samfunn. Kunnskapsdepartementet bør gripe inn og sørge for at både kunst- og arkitekturutdanningen blir reformert slik at den blir inkluderende for ulike estetiske uttrykk. Men vi ser i dag et ungdomsopprør på arkitektskolen. Jeg får meldinger om dette fra både Norge og utlandet. Unge arkitektstudenter vil ikke lenger høre på professorenes formaning om modernismen som den eneste lovlige løsning. De er opptatt av miljø, de er opptatt av redusere veksten, og de er opptatt av gjenbruk. Og gjenbruk kan jo også bety at man gjenbruker velfungerende og verdsatte tradisjonelle stilarter. Så vi er bare i startfasen av et opprør, men jeg tror det er uunngåelig at det nåværende etablissementet innen eiendomsbransjen og arkitekturfaget blir detronisert i løpet av få år. Takk.